Gå inn på Kittunes og la den uendelige underholdningen begynne. Atomtornadoen! Megaspinneren! Fjom! Jeg vil sitte på! Så klart, Candy! Du har krefter! Du bør bli en superhelt og hjelpe folk! Man trenger ikke krefter for å hjelpe folk! Du kan være en superhelt også! Hold deg fast, Candy! Meg? En superhelt? Frys, kjeltringer! For å beskytte tåteflaskedalen. Kom igjen! Samarbeid litt, da. Jeg skal redde deg, Winnie! Au! Dette hadde aldri skjedd med Batbaby. Oppdraget vårt er å beskytte alle babyer. Du er min hemmelige hjelper. Du kan hete Super-Winnie! Vi er byens superhelter! Trenger du oss til å ta noen kjeltringer? Altså, egentlig ikke. Er du sikker? Ingen kjeltringer som plager deg i dag? Ingen romvesener? Nei, ingenting. Jeg har ikke sett en flue engang. Vi ses. Jeg må bade Kitty. Ikke noe problem. Superhelter gir ikke opp så lett. Trenger du et par superhelter? Nei, beklager. Superhelter i aksjon! Nei! Selfie med de lokale superheltene. Dette er kjedelig. Hjelp! Hallo! Jeg trenger hjelp! Batbaby redder dagen! Og hjelper dans! Tusen takk, dere! Kan du hjelpe meg med puslespillet? Ha en flott dag videre. Dette er ingen god måte å være en superhelt på. Det er ingen ekte problemer, Winnie. Jeg har det! Vi skal lage noen problemer. Winnie, se. Hvordan kunne jeg glemme smokken? Hva går det av meg? Jeg finner ikke den gylne smokken! Slapp helt av! Batbaby skal finne den med sine tankekrefter! Jeg kan føle... her et sted! Fant det! Takk, Batbaby! Du er helten min! Hun sitter hos! Batbaby skal åpne den med sin superstyrke! En, bare vent! To... Tusen takk, Batbaby! Og Batbaby hjalp Crystal med å åpne døren, og Candy kunne ikke finne skateboardet! Batbaby redder dagen! Tusen takk, Batbaby! Hvorfor er det så mange problemer i det siste? Vent her! Batbaby skal bruke hoppesko og redde deg! Og så får du kjeks! Hei! Tok det! Det er du som har laget problemer! Meg? Nei, nei, nei! Jeg skulle bare redde ham! Ikke sant, Nady? Nady! Jeg er ikke Batbaby, og nå er Nady i fare på grunn av meg! Dette var litt av et rot. Hvordan kunne du finne på å gjøre så mange farlige ting? Jeg bare ville være en superhelt. Men du var en superhelt i dag. Du reddet jo Nady. Dere er alle superhelter. Magic Tears! Wow!
verdens beste kjæledyr. Ja! Kom, Kitty, hent den. Oh. Mitt dyr er mye flinkere. Bare se. Åh, så søt. Hun gjør det hjemme. Hei, jenter. Hvordan går det? Vel, sånn passe. Vi så dere der oppe. Eller, Didi så dere og fortalte oss alt. Hei, Didi! Så vi kom ned for å hjelpe dere, fordi våre dyr er veldig flinke. Bare vent og se. Ok, så jeg teller ned. 3, 1, 2. Fantasy-tårn! Nei, ikke sånn! Nå skal vi bli flinke og sterke. Og for å bli det, så må vi jobbe hardt. Ha disiplin og holde orden. Hei, vent! Hei, forsiktig! Slutt med det der! Det er en treningsbane. Slutt nå! Vi må trene. Som jeg sa, vi må holde fokus. Vi begynner med å gå på tømmerstokker. Kom, Brew! Du er først. Veldig bra! Veldig bra! Og veldig dårlig. Ok, Kitty. Du klarer det. Mesteren, vis at du er det beste dyr i hele verden. Andre aktivitet er å kaste dart. Klar, Lenny? Kjør! Oi, beklager. Vår tur. Kom igjen. Du er best! Tredje aktivitet. Hoppe på baller. Kom igjen, Nady. Du klarer det. Ok, Kitty. Vis alle at du er det beste dyret i hele verden. Kom igjen, Kitty. Bra jobba, Kitty. Og la oss ikke glemme karusellen. Kom igjen, dere klarer det. Fortere. Nei, kom! Kom igjen! Oi, for en skuffelse! Kom igjen, Kitty! Vi kjører på! Har dere sett? Yeah! La tiden stoppe! La tiden gå normalt! Kanskje vi overdrev litt? Ja, jeg tror det. Unnskyld, Kitty. Går det bra? Oi. Vi er lei for det. Magic Tears! Oh, oh, yeah! Wow! Ja, så søt! Og nå er det din tur. Cry babies, magic tears. And by the love and stop a monkey's day.
i et spill. Ja! Bonus! Jeg vinner hvis jeg tar vingehjertet. Hallo, la meg prøve. Ikke sånn. Hopp, hopp nå! Du er så plagsom, og dette er mitt spill. Greit, ok, samme det. Men ikke spør meg om hvordan man fanger vingehjertet. Hei, Lena. Hva er gærent med Dreamy? Aner ikke. Hun er på vei til Fantasyfjellet. La oss følge etter. Ok, la oss gå. Et lite steg her, et lite steg der. Og Fantasyportalen vil vise seg. Jeg hopper høyere enn fly. Løper i trapper fort som fly. Tar vingehjertet før morgengry. Nei, snu på rattet! Snu på rattet! Vent, hun sovner nok før hun parkerer ordentlig. Sånn, ok, få se. Se, dette er gøy! Lena har laget et spill med seg selv som hovedkarakter. Nei, det er faktisk meg! Meg! Dette er vilt! Vi kan til og med høre henne. Hvordan er det mulig? Jeg aner ikke, men jeg er fanget og kan ikke røre meg! Hvordan spiller man? Hei! Knappen er der! Jeg går! Eller, du får meg til å gå! Er det deg? Det er deg! Du må styre meg! Det er den eneste måten! På saken! Trykk på hoppknappen! Sykt vanskelig! Er det denne? Nei! Fjellet. Men var det ikke du som sa at det var ditt spill, og at du var den eneste som kunne spille? Ja, ja, unnskyld. Vi deler på alt med alle her. Vær så snill og hjelpe. Ok, la mesteren fikse dette. Oi! Hoppla! Wow! Ja! Så kul! Kom igjen, Jimmy! Kom igjen, ja, Lena! Kom igjen, Jimmy! Dreamy! Gå, Jimmy! Spillet funker ikke. Det stoppet. Det er vår feil. Gjør noe! Hvordan sa du at du havnet inne i spillet? Jeg gikk inn i en portal. Uten vilje, mens jeg sa... Jeg hopper høyere enn fly. Hopper høyere enn fly. Løper i trapper. Løper i trapper. Hva var det? Ja! Tar vingehjertet før morgengry. Tar vingehjertet før morgengry. Ja, se. Vent, jeg sitter fast. Wow, det var en god idé. Kom igjen, Dreamy, vi er nesten fremme. Oi, så spennende. Vi gjør det sammen. La oss ta vingehjertet. Dreamy, du er fortsatt inne i spillet. Takk, Dreamy. Jeg hadde aldri klart meg uten din hjelp. Magic Tears! Ja! Du er den beste spilleren. Det var lett. Lærte det fra den beste. Det er et videospill. Mm-hmm.
tid. Holde det åpent. Vi vil ikke at det som skjedde i går skal skje igjen. Nei, ikke igjen. Cutie, beskytt meg. Skjer, Connie? Det er et monster under sengen min! Jeg lover! Kom igjen, Connie. Ikke nå igjen. Ok, hvem sin tur er det? Jeg var der i går. Det er Misty sin tur. Jeg har mye å gjøre i morgen. Jeg må sove. Du går, Lori. Ok, kommer. Flott. Nå er det min tur. Jeg kommer ikke til å sove i natt. Typisk meg. Det samme hver gang. Det eneste skumle her inne er denne muffinsen. Kanskje monsteret la den der? Monsteret er bare noe du forestiller deg. Vi legger oss. Takk, Lori, for at du kom hit. Det går fint. God natt. Connie, dette kan ikke fortsette. I natt sover du alene. Men monsteret... Slapp av. Du må bare telle sauer. Og gjøre noe du synes er gøy, som baking, og le masse. Jeg skal bake, men hva hvis det kommer mange monstre? Connie, fantasiene kom. De vet hvordan du blir kvitt frykten. Seriøst? Hvordan? Med en magisk hjelm. Wow, fantasyhjelm. Wow. Det er ikke en vanlig hjelm. Det er en magisk gjenstand som gjør deg fryktløs hvis du tar den på. Hei, Connie. Du ser bra ut. Du ser fryktløs ut. Ja, du ser ut som en ekte fantasy. Men det er ikke ekte magi, ikke sant? Nei, men si så glad hun er. La oss se om jeg endelig får sove. Hvis ikke må kjæledyrene passe på. Nei! Åh! En sau! To sauer! Jeg må bake muffins! 100 sauer! 1000 sauer! Hjelmen! Du kan ikke ta meg! Hva er alt det bråket? For en katastrofe! Hva holder du på med? Med hjelp fra Susu den smarte og den effektive magiske hjelmen har skyggene forsvunnet. Vi må innrømme noe, Connie. Hjelmen har ikke krefter. Du har blitt kvitt frykten helt alene. Er det sant? Alene? Det betyr at jeg er veldig fryktløs. Og når du er fryktløs, så forsvinner monstrene som du innbilte deg. Takk for at dere støtter meg. Den beste spørsmålet!
frøken. Se hva jeg fant i elva i går. Og det er ikke første gang. De må være mer forsiktige. Akkurat. Plastikk er ikke bra for elva. Jeg håper ikke at de forurenser vannet. Det kan de ikke. La oss dra og lære babyen i dalen en lekse. La oss male vannet med farger. Overdriver vi ikke litt nå? Det er bare for en liten stund. La oss gå opp og se hva de gjør med spionkikkerten. Ok, men først en spøk. Dette blir gøy. Tre hopp, vi vant! Bare se her. Det var bedre. Min tur. Klar for oppfinnelsen min. En flyvesten. Forsiktig. Ikke noe. Så hvorfor er vannet lilla? Boblene til husene er også lilla. La oss se hva som skjer med smuttfontenen. Hashtag lilla. Hashtag vann. Vann som smaker iskrem. Noe er galt med verden vår. Vi må be om hjelp fra fantasiene. Vingehjerte. Jeg vil til den andre siden. Et lite steg her, et lite steg der. Og fantasyportalen vil vise seg! Hvor er alle sammen? Jeg vil se! Der er Lala! Stakkars Katie. Se der, hun aner ingenting. Det er så gøy at vi farget vannet. Fantasyene gjorde det. De farget vannet. Og de spionerer på oss gjennom kikkerten. De ler av oss. Veldig morsomt. Gjør narr av oss. Da gjør vi det samme. Hallo! Conny baker muffins. Bli med ned til dalen. Jeg vil ha muffins. Vent, spar en til meg. Jeg kan ikke fly. Hvor skal dere? Det er muffins hos Conny. Vår tur til å spionere. La oss se hvem som ler best. De gikk rett i fella. La meg se. Jeg tipper hun sier oransje favorittfargen min. Det matcher øynene mine. De gikk på den andre fella. Selvfølgelig. Men jeg foretrekker å se ut som et bjørnebær. De så oss. Hør, nå er det nok. Dere har sølt farge på oss. Dere har sølt farge i vannet. Det er bare en spøk. Fargen går vekk etter hvert. Det var for å lære dere en lekse. I Overgård fant vi en plastikkflaske i elva. Og det er ikke bra. Vannet er veldig viktig for vår verden. Det trenger omsorg. Og det er et felles ansvar vi alle har. Men det var en kjempedårlig spøk. Vi kastet ikke den flasken. Noen kastet den. Flasken igjen? Det var ikke oss. Jo, det var det. Hei, der er flasken min. Takk for at dere fant den. Den ble tatt av vinden. Forresten, hva er det dere feirer? Hva vi feirer for noe? Vi feirer fargedagen. Ok, unnskyld. Jeg innrømmer at vi overdrev litt. Men det var jo en morsom spøk. Fantasy Magic Tears! Wow! Så vakkert! Så fint! Kan noen forklare hva som skjedde?